Today's Words of Wisdom, A Life in Unity with God, will be presented in Norwegian and English with subtitles in Arabic, all axes of Vietnamese, Chinese, Croatian, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Urdu and Turkish. Norge er et enormt vakkert land med robuste fjell, fortryllende skoger, elver, innsjøer, isbreer og fossefall. Vestkysten av Norges fjorder, som er lange og trange små bukter av sjøen mellom to bratte skråninger, er det mest unike kunstverket fra skapningens mester. Dette er et land som er skreddersydd for naturelskere. Det er så mange flotte måter å bruke tiden på utendørs, fotturer, sykling, klatring, padling og å se på dyrelivet. I løpet av sommeren er det veldig mange timer med lys som gir nordmenn mulighet til å nyte mange timer utendørs. Den 2. juni 1999 møtte høyeste mester Qinghai de vidunderlige menneskene i Norge på sin 15. stopp av sin europeiske turné. Under sin tale i konserthuset roste høyeste mester Qinghai alt det som Norge har utrettet, og tilbød dem et viktig bidrag til opprettholdelse av livet, åndelig føde. Vær med oss og se på forelesningen kalt Et liv i enhet med Gud, gitt av høyeste mester Qinghai i Oslo i Norge 2. juni 1999. Okay, I think I have introduced enough about the cookies. Jeg tror jeg har introdusert nok nå. And it's time that you eat it. Disse kakene som jeg har å by på, det er kanskje på tide å spise dem. Talking about God is just introduction. Seeing God, hearing God, talking to God, face God, love God, hug God is the real thing. Det å snakke om Gud, det er bare en begynnelse. Det som er det virkelige vi er ute etter, det er å se Gud og snakke med Gud og omfavne Gud og høre Gud. Det er det virkelige. The enlightenment took place immediately, but because we have been on this planet for so long, we have acquired so many earthly habits that clouds our vision and blur our inner wisdom eye. Therefore, we must practice this contemplation daily until we completely remember our origin again. Vi har vært så lenge på denne planeten, og altså denne opplysningen den kommer øyeblikkelig, men i og med at vi har vært så lenge på planeten, og vi har fått så mange jordiske vaner, så har vi på en måte fått redusert tilgjengeligheten til visdommens øye inni oss. Vi må drive øvelser daglig for å gjenopprette denne forbindelsen. It takes just a fraction of time every day. The time we take a nap, the time we watch TV, the time we just watch anything on TV because we don't have anything else to do, because we are bored all the time. We just laze a little around in bed just for a couple more hours, but we are not even sleeping. This kind of time can be used for seeing God. And later on, you can see Him also almost everywhere without having to even meditate on Him. Denne tiden det tar, det er ikke mer tid enn det du bruker på kanskje ta deg en middagshvil eller å sitte og se på TV. Ja, man sitter jo gjerne og ser på hva som helst på TV fordi man ikke har noe annet å gjøre. Eller man ligger 2 timer til selv om man ikke sover lenger i senga si. Denne tiden kan du bruke til å se Gud, og
senere vil du også kunne se Gud overalt. This is all I have to say, and this is what we come to offer you. And please let me know if you want it. Ja, det er alt jeg har å si, og det er dette vi har å tilby dere, og vær så snill å si fra hvis dere har lyst til å ta imot det. I'm only here to serve you, so there's no need to worry about obligation or any fee or any binding, nothing, because you will be your own master after today. You will know the Supreme Master within you, which is God Himself. He will teach you, and then later you will realize that it is you yourself, because I and my Father are one. Det er ikke noe forpliktelse i dette her. Jeg er bare her for å tjene dere. Det er ikke noe penger, ikke noe dere skal kjøpe eller noe sånt noe. Jeg er bare ute etter å hjelpe dere til å finne mesteren i dere selv fra i dag og fremover. Og det vil si at dere lar Gud lære dere å bli mesteren, slik at dere møter Gud, for du selv blir ett med Gud. For those who are not sure, we offer also kind of a test drive. For those who are sure, we offer the whole course. For de som er usikre, så tilbyr vi også en prøvekjøring. Men for de som er sikre, så kan dere gå rett på det fulle kurset. Thank you for your very kind attention. Tusen takk for deres meget vennlige oppmerksomhet. Hva er det største hindret mot et liv i enhet med Gud? What is the biggest obstacle against a life in unity with God? There is no actual obstacle the way we think it is. There is just a choice that we have made in heaven before we descend into this world. Det er ikke egentlig noe hinder sånn som vi tror det er. Det er faktisk et valg vi har gjort da vi var i himmelen før vi kom ned på denne jorden. Before the creation began, God has made a grand design, and all of us join in, rejoice in this grand design that He assigned to each of us different roles. And so we accordingly play out our roles until our time is up, and then we go home. So it depends on your choice that you will go home now, or you will go home in another year or another lifetime. Før Gud skapte jorden, så fantes det en stor plan, og i denne planen har vi alle sammen hver vår rolle å spille. Om dere velger å dra tilbake til himmelen nå, om dere velger å vente et år eller lenger, det er deres eget valg. When your soul is awakened and knows that it's time to go home, there's no obstacle can stand between us and God. Når deres sjel våkner opp, så er det ikke noe hinder som kan holde dere borte fra Gud. And even if there are obstacles, it will just strengthen our spirit and make us more determined to go home. Og om det nå skulle være problemer, hindre underveis, så vil det bare styrke vår ånd ytterligere og gjøre oss mer besatt på å komme hjem. Det den høyeste mester Ching Hai har lært om sannheten, har hun lært det helt av seg selv, av eget hjerte, eller er det noe hun har funnet ut av, av dypet av sin sjel? This first question is the following. Supreme Master Ching Hai, what you have learned about truth, have you learned it totally by yourself, from your own heart? Is it something that you have found in the deep of your soul? Everyone has the truth within his heart already, has God already. So it needs someone just to pinpoint out, and we be awakened. And then from then on, God Himself teach us. So we can say that we learn it ourselves, or we can say that, okay, a friend has pointed out to us the way and we walked it ourselves, or we can say that God teach us all the way after the opening of the wisdom gate.
Vi har alle sammen denne sannheten inni oss. Vi trenger noen til å hjelpe å sette fingeren på de punktene som gjør at vi kommer i kontakt med det, og slik at Gud kan lære oss det vi skal lære. Du kan si på den ene siden at vi lærer det av oss selv, eller du kan si at vi lærer det av en venn som hjelper oss å finne hvordan vi skal lære det, eller av Gud som lærer oss det. Vi har lest i din bok at du sier at høyere sivilisasjoner på andre planeter ikke har høy åndelighet, selv om de har utviklet en høyere teknologi enn den menneskene har. Dette høres ikke logisk ut. Hvordan kan en rase med mindreverdig åndelighet skape en høyere teknologi? Har du noen gang sett utenomjordiske? Har du reist til disse planetene personlig? Har du noen gang hatt en ute av kroppen-opplevelse? We have read in your book that you say that higher civilizations on other planets do not have a high spirituality, even though they have developed a higher technology than humans. This does not sound logic. How can a race with an inferior spirituality create a higher technology? Have you ever seen these aliens? Have you traveled to these planets in person? Have you ever had an out-of-body experience? Out-of-body experience is nothing. It happens every day, every time we want to. En ut-av-kroppen-erfaring ikke noe spesielt. Det skjer hver dag, hver gang vi har lyst til at det skal skje. Once we know how. Når man bare vet hvordan man skal gjøre det. Even for all the people who stays here, or all the people in this planet, they'll be in and out of their body all the time, and they don't even know it, during deep sleep. Og for alle dere som her, for alle mennesker på denne planeten, så det faktisk allerede tilfelle at vi inn og ut av kroppen hele tiden, når vi I dyp søvn. Just for the meditationer, he's aware of this experience, and most people, they're not aware of it. Men de som driver med denne formen for meditasjon, de blir klar over disse opplevelsene. De fleste menneskene ikke klar over det. Also, I did not say that all the other civilizations on other planets have a lesser spiritual development. I say some of them are higher than us, some are even lower than us. Men når det gjelder det jeg blir sitert på fra boken, så det ikke slik at jeg har sagt at alle disse sivilisasjonene på andre planeter har lavere åndelighet enn vi har. Noen har høyere, og noen har lavere. And some are developed in technology, but not necessarily very, very developed in spirituality. And I will explain why. Og noen av dem har utviklet høy teknologi uten å være veldig spesielt utviklet åndelig. Og jeg skal forklare hvorfor, eller hvordan. There are two powers that's working in any planet, provided that it has some physical aspect. Det to krefter som virker I alle planeter, forutsatt at den har et fysisk aspekt. The power of the mind and the power of the soul. With the power of the mind, we can develop all kind of technology and all kind of advanced equipment in order to even conquer the moon, the sun, Mars, Venus, and all the planet, etc. Og det sinn og sjel. Og med sinnet, altså med tankekraften, så kan vi utvikle teknologi og alskens utstyr som til og med gjør det mulig for oss å reise til månen, eller til solen, eller Venus, eller andre planeter. And the soul is another different thing. The soul develops in spiritual aspect. And the higher developed a soul, the more he knows about the higher aspect of the universe. It's not necessarily material. Og den andre kraften, det sjelen som gir oss den åndelige dimensjonen, og jo høyere den utviklet, jo bedre forstår vi universets høyeste aspekter. Because the spiritual practitioners, he see through all the illusion
of success in material comfort and in physical development. He only sees heavens. His kingdom is in heaven. Jesus also said that my kingdom is not on earth. My kingdom is in heaven. Og den som praktiserer åndelighet vil finne ut at det ikke materiell velstand som gir han trøst og glede. Det ikke det fysiske ved jordelivet, det himmelen, og det sier også Jesus at himmelen mitt rike. The people who study physics, who understand the working of chemicals and material on this planet, can develop all kind of technology, but not necessarily that they are developed in a spiritual progress. Og de menneskene her på jorden som har studert fysikk og kjemi og kjenner materialer og dermed kan utvikle all verdens teknologi, de ikke nødvendigvis meget åndelig utviklede. And Jesus, Buddha, for example, they are the highest master. They are one with God, but they have not developed any technology. They're not even interested. Og for eksempel Jesus og Buddha, som må ha vært noe av de høyeste åndelige vesener som har levd på jorden, som i direkte kontakt med Gud, de har da ikke utviklet noen som helst teknologi, de ikke engang interessert. But in some other planet, they are both developed technology and spirituality. Men på en del planeter så har man altså utviklet både åndelighet og teknologi. And of course I know them. Og selvfølgelig kjenner jeg til dem. Or else how do I talk about the things that I don't know? How do I know that I talk like that? Og jeg kan jo ikke snakke om det jeg ikke vet. Jeg må jo vite for å snakke slik. I have to know English in order to speak English, right? Jeg må kunne engelsk for å snakke engelsk. Similar in spiritual matter, you have to know things in order to talk about it. Det tilsvarende i åndelige saker. Man må vite noe for å snakke. Even if you do not believe me, you can imagine the universe is so vast and so immense. It's a waste of God's power and talent if He created only this little planet. Men selv om dere ikke tror på meg, universet så stort, det så enormt, og det ville være en enorm sløsing med Guds talent hvis han bare skapte denne ene planeten. And nevertheless, our planet has been even more advanced than now, according to many archaeologists who dug out so many sites which the remnants of the last civilization. Men faktisk, ifølge en del arkeologer, så har også vår planet vært mer avansert tidligere i tidligere større sivilisasjoner. So even if our so troublesome planet still can be so civilized many thousand years ago, then of course other planet could have been more developed. Så hvis til og med vår plagede planet har vært så sivilisert for mange tusen år siden, så det klart at også andre planeter kunne være veldig utviklet. But in order to know some of these planets, we have to travel with our non-physical body. Men for å bli kjent med disse andre planetene, så må vi reise, men ikke med vår fysiske kropp. Many of our brothers and sisters in our group travel different planets every day. It's no big deal. Mange brødre og søstre i vår gruppe, de reiser til andre planeter hver dag. Det ikke noe stor sak. What the Bibles and Scripture talks about, they experience in reality. Det Bibelen og Skriftene snakker om, det har de opplevd i virkeligheten. If we wait for the scientists to take us to those planets, it will take too long. Hvis vi skal vente på at vitenskapen tar oss til de planetene, så vil det ta for lang tid. We can go in an instant, and even the most developed UFO will take longer than that. A few light years, a few 100 light years, according to our present technology. Selv om vi brukte de aller beste UFOene, så ville vi ikke kunne komme dit. Det langt, det snakk om kanskje flere hundre lysår
Finnes det noen skoler, steder man kan dra for å lære denne meditasjonsteknikken kanskje i 6 måneders tid? Are there any schools, places you can go to learn this meditation, maybe for 6 months? That means you have to leave your family and your job and your girlfriend or boyfriend. That won't do. I come here to teach you and you stay home and just do it a few hours or a couple of hours, an hour a day. That should be sufficient. Det vil jo si at man måtte forlate sin jobb, sin familie, kanskje sin kjæreste. Og det skal ikke være nødvendig, ettersom dere kan lære det her av meg og praktisere det et par timer hver dag hjemme. And if you have questions, you can always write to us. Og det noen spørsmål, går det alltid an å skrive til oss. Besides, the meditation is not like you have a true method that you can write down. It is an invisible transmission of God's power, and from then on, you have it and you just know what to do. Dessuten ikke dette her en metode som man skal øve, eller som man skal bruke lang tid på å lære. Det som skjer at man får en usynlig overføring av Guds kraft, og deretter så det allerede satt. The soul will know everything. It's just the mind sometimes don't know and ask so many questions. Sjelen vil kjenne det med en gang, men ditt sinn, altså ditt intellekt, vil kanskje av og til ikke helt forstå og stille alt for mange spørsmål. And even then, after the transmission, you will have answer whenever you have question. You have answer inside. God answer you directly. Og etter at du har fått denne overføringen av Guds kraft, så får du svar på dine spørsmål innvendig i deg selv. Gud gir deg svar. And in case if you still doubt whether the answer is correct, you can always write and ask me. Og hvis du fortsatt i tvil hvorvidt svaret riktig, så kan du alltid skrive til meg og spørre. Kan jeg kontakte mitt høyre selv? Kan jeg være i kontakt med mitt høyre selv hele tiden? Hvordan? Is it possible for me to be in touch with my higher self? Can I be in touch with my higher self all the time? And how? After a few weeks, a few months of practice, you become more used to with this way of life, then you'll be in touch with yourself or God almost all the time. Etter noen uker eller måneders praktisering av denne meditasjonen, så vil du bli mer vant til å være i kontakt med deg selv, og det vil si med Gud, og du vil kunne være det hele tiden. Today you will be offered a glimpse of God, a taste of the kingdom, and every day you continue. I dag vil du bli tilbudt et lite glimt av riket, av Gud, og så kan du fortsette deretter. Hvis det så lett, hvorfor måtte Gautama Buddha anstrenge seg så mye? If it's that easy, why did Gautama Buddha have to work so hard at it? Well, that was before his enlightenment. Det var før han nådde opplysning eller forståelse. I also worked very hard for more than 10 years before I know the true way. Jeg har også jobbet veldig hardt i over 10 år før jeg fant den sanne veien. It's not hard to be enlightened. It's just hard to find the person who can help you to be enlightened. And that's the only problem. Det ikke vanskelig å komme fram til opplysning, forståelse. Det bare vanskelig å finne en person som kan hjelpe deg med å finne veien. Mester, jeg undres om jeg kan få bli initiert av deg, for jeg har allerede studert med en qigong-mester. Jeg vet ikke om han har initiert meg, men han har gitt meg qi-regulations, og han dukker opp i noen av mine drømmer. Jeg kan ikke love å gjøre 2,5 timers meditasjonsøvelser hver dag, for jeg gjør allerede 2,5 timer qigong-øvelser hver dag. Jeg buddhist og har vært det i 15 år. Jeg foreleser i buddhistisk meditasjon og har gjort det i 5 år, og har vært vegetarianer i 24 år.
Master, I wonder if I can have your initiation because I already am a student of Qigong Master. I don't know if he has initiated me, but he has given me Qi regulations and appears in some of my dreams. I cannot promise to do 2.5 hours meditation a day because I already do 2.5 hours Qigong training a day. I am a Buddhist since 15 years. I give lectures in Buddhist meditation since 5 years, and I have been vegetarian since 24 years. It's up to you. Det er opp til deg. But the way you ask the questions means you're not satisfied fully with what you have been doing. So it's time to change. Men måten du stiller spørsmålet på viser at du ikke er fornøyd med det du har holdt på med, så det er på tide å bytte. If you are enlightened, you would never need to ask this question. Hvis du hadde hatt den dype forståelsen, altså vissheten som vi kaller for opplysning, så ville du aldri ha trengt å stille dette spørsmålet. Once you already see the light, know God, there's no doubt in your mind anymore. Når du ser lyset, når du har Gud i ditt sinn, så er det ikke noe tvil lenger. Each teacher offers their best of what they know and of what their ability is, so we should always be grateful to whatever we have learned from any teacher. But there are many different ways, many different things to learn in life. But to know God is only one thing, just to know God. And we must know whom show us God. That's very practical. Enhver lærer ut det som den læreren kan lære ut. Det er ikke, man skal alltid sette pris på en lærer for det vedkommende har lært en. Men det er ikke enhver lærer gitt å lære alt, og det å lære å kjenne Gud, det er bare en spesiell ting som... I have also practiced Qigong, and some of our brothers also masters of Qigong themselves. That's no big deal. Jeg har også drevet med Qigong, og mange av våre medlemmer i våre grupper er også Qigong-mestere. Det er ikke noe spesielt. You can even drive a knife through his throat and it never go through. Du kan prøve å stikke en kniv gjennom halsen på han, og den går ikke gjennom. That is another form of maybe martial art. Det er en slags kampsport. So spiritual is something else. Men det åndelige er noe annet. If you want to know it, you can see some of our video, some of our brother practices, and they can bend, they can bend this in like a toothpick. Hvis du har lyst til å se det, så finnes det på noen av videoene våre, hvordan noen av våre brødre knekker en sånn mikrofonstang som en tannpirker. Iron rod. Yes. Selv om det er av jern. Bigger than this also. Vi kan gjøre dette vi også. And you can put the knife here and you just stand there, no problem. Kan stikke en kniv her mot halsen, og det... So you are at home with us, we have all kind. Så du kan godt passe hjemme hos oss, for vi har alle slags mennesker i vår gruppe. Sometimes we have entertainment program. We have people of different background, different talents. They demonstrate magic for fun. They demonstrate martial art for fun. You can join us. Noen ganger har vi underholdningsprogrammer hvor folk viser frem forskjellige ting de kan, om det så er sånn kampsport eller om noen tryller for vår forlystelse. Du kan gjøre og også vise hva du kan. Hva er forskjellen mellom kjærlighet og medfølelse? What's the difference between love and compassion? Actually, not much. It's the same thing. Faktisk ikke noen særlig stor forskjell. Det er omtrent det samme. It just depends on what you mean by love. If it's just individual love between a couple, between mother and son, then it is a little limited. But if you talk about universal love, the unconditional love, the one that you could die for others, in which you love others even more than your own life, then it is similar to compassion.
Selvfølgelig, hvis vi snakker om kjærligheten mellom et par, eller mellom en mor og et barn, så den mer begrenset på et privat plan. Men hvis vi snakker om den universelle, betingelsesløse kjærligheten, som gjelder at du elsker verden og alle andre mennesker mer enn deg selv, mer enn ditt eget liv, så det samme som medfølelse. Because of this love, Jesus has sacrificed himself. And we can say that because of his compassion, he feels that the human beings are so ignorant or so suffering, so he offers himself as a teacher. But as the human are not always enlightened, so they have crucified him. Det var jo det Jesus gjorde. Han syntes at menneskene levde sånne elendige liv, og at de var så dumme, så han offret seg for å hjelpe dem. Altså det ekte medfølelse. Hvordan kan du forklare vår frie vilje sammenlignet med astrologisk lesning? Har vi en fri vilje? How can you explain our free will compared to astrology readings? Do we have a free will? We do. Ja, det har vi. But most of us cannot make use of it because we are bound in this physical energy of the world. So if we want to be free, if we want to know the free will, that means if we want to know the will of God, we have to ascend into a higher dimension where free will can exercise itself in full power. Men de fleste av oss for bundet til i den fysiske energien i verden til å kjenne denne frie viljen. For å bli frie så må vi finne viljen og Gud i en høyere dimensjon. In this planet, if you live as a normal person without enlightenment, then of course the astrology is accurate to some extent. I denne verden, hvis du lever uten å være opplyst, så stemmer astrologien til en viss grad. Because everyone who is born into this world has some kind of road map already let down for him. So if an astrologer or a psychic has the ability to see this, he will know somewhat of your life course. Fordi at vi alle fødes inn i denne verden med et slags kart over våre veier, og hvis en astrolog eller en som har psykiske evner finner dette, så kan de også si det til oss. But to an enlightened person, he has many more choice. So the astrology will not be effective. Men en som opplyst har mye større valgmuligheter, og da vil ikke astrologi være noe særlig treffsikkert eller effektivt. Opplyste buddhister benekter Guds eksistens. Hva mener du om det? Enlightened Buddhists deny the existence of God. What is your meaning about that? I agree. Jeg enig. The God that those people think in those days, the God of judgment, the God of revenge, these are no true God. So the Buddha answered them just to break this conception of a kind of man-made God. Jeg enig fordi at den Gud som Buddha snakket om, det var en dommens Gud, hevnens Gud, ikke en ekte Gud. Så han sa dette for å bryte med den gudeforestillingen som eksisterte på den tiden. But in some other scriptures, he explained, I do not say that there is no God, but I tell you that there is one thing from which all things come and to which all things return. And it's up to you to explain that, to interpret that as a God or not. Men i alle sine skrifter så snakker han jo om at det et sted hvor alt kommer fra og alt skal vende tilbake til, og da det jo opp til den enkelte å tolke det. Det Gud eller det ikke? The kingdom of God or the Buddha nature
It's the same. It's just different language they describe in different way. Guds rike og Buddha-naturen er det samme. Det er bare forskjellige språk, forskjellige måter å forklare det samme på. Chris is a Hebrew a name for an enlightened person. Buddha is a Hindu terminology for an enlightened person. So it's just the same thing. Kristus er det hebraiske ordet for å være opplyst. Buddha er det hinduistiske ordet for å være opplyst. Det er det samme. Yes, thank you. Vi setter pris på ditt nærvær i dagens Words of Wisdom. Bli med oss igjen i morgen i del 3 av Et liv i enhet med Gud. Og nå, vennligst bli værende på Supreme Master Television for Golden Age Technology, som kommer straks rett etter Noteworthy News. Måtte himmelen velsigne ditt liv med kjærlighet, vennlighet og glede. We appreciate your loving presence on today's Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for part 3 of A Life in Unity with God. And now, please stay tuned to Supreme Master Television for Golden Age Technology, coming up next, right after Noteworthy News. With heaven's grace, may your life be filled with love, kindness, and joy.